Grindheim Litledalen fjellgruppe, litt historikk. Grindheim Litledalen fjellgruppe består nå av 22 brukere med eiendomsrett i gruppa sitt fjellområde. Eiendomsgrensen er fastlagd i storskift i 1870-80-åra, og en del av gardsbrukene på Grindheim har også eiendomsforhold i Fiskedalsbeite. I 1747, 245 år siden, var det bare 8 bruk på gården, eller gards nummer 75 i Grindheim, med eiendomsrett i fjellet. Fra den tid og fram til 1964-65, da ny jordlov ble vedtatt og sett ut i livet, har det vært mange frådelinger fra hovedbruka. Om i noe mindre grad har dette gjort seg gjeldende også for gards nummer 83 Lilledalen, eller Dale Lille som det heter i gamle dokumenter. I praksis vil dette si at gardsbruka gjennomsnittlig har relativt lite heimeareal. Ikke minst som følge av dette har den eldgamle tradisjonen med utnyttelse av fjellet som del av gardsdrifta og husdyrholdet vært intensivt praktisert i denne fjellgruppa fram til dags dato. Stølsdrifta, eller setringa som det ofte kalles, var òg vanlig og sterkt utbredt fram til omkring 1840-50-åra. På siste delen av 1800-tallet ble dette noe nedtrappa, og da Etne fikk sitt meieri i 1893, avviklast for det meste stølinga. Fra 1840-50-åra vart såleis de gamle, torvtekte stølsbuene dårlig vedlikeholdne, og taklekkasjer førte til at mange av disse råtna ned rundt i Etnefjella over en tidsperiode nå. I 1939 stod det 2 stølsbuer på Grindheimstølen og 2 på Litledalstølen. I 1992 kan det telles opp 2 på Litledalstølen, 3 i Hjørnåsområdet og 13 på Grindheimstølen, i alt innenfor gruppa 18 hus. Eiendomsrettene er knytt til den såkalte landsskatteskylda, storleiken på de tinglesende fjellrettene på enskildbruka er fremdeles i dag knytt til den gamle smørskylda før avtak i 1743 for gards nummer 83 Lilledalen og i 1747 for gards nummer 75 Grindheim. Som alt nevnt er eierstrukturen innan fjellgruppa radikalt endra fra 1747 og fram til i dag. Noe som skriver seg fra at hovedbruka i dette tidsrommet har vært oppsplitta i nye perseller. Når et hovedbruk delte fra seg større eller mindre parsell eller parseller, så kunne dette gjøres med eller uten at den eller de nye parsellene fikk eiendomsrett i fjellet. Begge deler har vært praktisert og var inntil 1965 heller ikke lovstridig. I 1964-65 fikk landet ny jordlov som ikke gav heimel for frådeling av tomteparseller og liknande med tilhørende eiendomsrett i fjellet. Hovedbruk som har delt fra seg parsell eller parseller med tilhørende eiendomsrett i fjellet, det som gjaldt før 1964-65, har fått endra, redusert si gardsskyld med like stor vekt både for heimearealet og fjelleiga. Frådeling uten eiendomsrett i fjellet for ny parsell eller parseller tilsier at hovedbruket beheld uendra, altså ikke redusert skyld fra si fjelleiga, men skylda på heimebruksarealet kan ha vorte endra og da redusert. Det som her er sagt
om ulik praxis ved bruksoppsplitting forklarer orsaka til at gardsskylda for fleire bruk figurerer med ulik skyld for heimearealet og fjelleiga. Nemningar som fjellrett og beiterett vert feilaktig i dagligtale ofte brukt som likeverdige. For å retta på slike misforståelser kan det her presiserast at ein beiterett berre er ein bruksrett, medan fjellrett er ei avkorting av det meir presise og korrekte uttrykket eigedomsrett. I Grindheim, Litledal, fjellgruppa er det bare eigedomsrett som er godkjent rett til å bygge si eiga stølsbu innan gruppa si sameige i fjellet. Gjeldande landskatteskyld for Grindheim, Litledal, fjellgruppe er totalt 912 merker. Fordelinga er 10 løp smør for gardsnummer 75 Grindheim lik 720 merker, og 2,5 løp smør pluss ei våg korn er lik 192 merker for gardsnummer 83 i Lilledalen. Gruppa er velorganisert med eige styre og der alle vedtak vert omhyggelig protokollførte. Den norske landbrukspolitikken etter verdskrigen 1940-45 har bortrasjonalisert mange bruk med husdyr. Hall. De som framleis driv aktivt husdyrhall innan gruppa beiter frå 6-8 til 10-15 storfe og kanskje frå 50 til oppimot 150 sau, lam årleg i dette fjellbeitet. Til dette kjem også at 3-4 saueeigarar leiger somarbeite her for eit par hundre sau, lam. Hvor skulle alle disse beitedyra holde til sommerstad om ikke fjellet hadde vært disponibel eiga for gruppa? Tidligere var det også vanlig at unghester ble sendt på fjellbeite om sommeren, og selv arbeidshester fikk kortere eller lengre opphold i fjellet mellom åndene. Normalbelegget er i dag ca. 500 storfe, og 600-800 småfe, det vil säga sau og lam. Litt variasjon ifra år til år. Interessant er det også å nevne at Lars L. Lilledal en sommer drev eget geitesti på Lilledalstølen. Dette var sommeren 1940. Fiske og jakt var tidligere tider å rekna med i næringsgrunnlaget. I dag har dette sin verdi først og fremst som sport og forlystelse ved siden av rekreasjonsverdien. Jakt og fiske er også organisert, og da med regulerte jakt- og fisketider og salg av jakt- og fiskekort. Konklusjonen kan sies å være at denne fjellgruppa til denne tid har utnyttet sine fjellbeiter som vesentlig del av næringsgrunnlaget for gardsdrifta og husdyrhallen. Gruppa sin gjennomførte organisasjonsstruktur har sikret godt samarbeid om velordnet tilsyn og sanking av beitedyra. Positivt er det å være vitne til at et krevende arbeid som dette er viser seg å styrke samhallet eigarane imellom til beste for alle, både folk og fe som skal utnytte disse ressursene. Grindheim, 16. juli 1992, Øystein Grønstad. Om beitebruk
driving och sankningsrutiner praktiserat i Grindheim Litteldal fjällgruppe. Efter att 14-15 man i 2-3 dagar från morgon till kväll har saumfarit det aktuella beteområdet skulle nå huvudsamlingen ju vara undergjord för i år. Det är ett relativt ulent och krävande terräng en har att fara över dessa dagar. Med höjdskillnad ifrån i underkant av 200 meter till väl 900 meter över havet sätter det krav till kännskap, rutiner och samarbetsevne om resultatet ska lyckas. I särlig grad gäller detta i uvär och skodd. Sambandstjänsten är ett viktigt led i detta arbete. Själv om man har haft och upplevt varierande driftsäkerhet var det ett gott hjälpmedel en fick till rådighet då beitelag i 1978 gick till anskaffelse av walkie-talkie. Visa kollas småflockarna som jag hämtar i löpet av dagen ifrån Vistrondo, delar av Vio, Kvannenuten, helt in till Varabrekko, via Krokavasneset och utöver Borfjället, nå vart revni samman, ned yttre jordabackarna. Här ska de träffa flockarna ifrån inre jordraden och i samla flock drivas ut jordaklevo emot utfalls Osen, ut i Tono, under Barjo och till Stölsägno. Vi ser yttre jordavattnet och här är de komna ner i Tono och vart revna ut under bergen som jag nämnde. Flotta höstfarger. Vi närmar oss Stödel. Och inst inne i Hästaudal ser vi nå drifto så kommer vi från Fiskedalsområdet, Krokavarsnuten, Nera Borfjället, Grindheimsnuten och Skåro. Största delen av denna flotten kommer ner genom Nutakleivo medan det har de som ger något högre uppe, de kommer om Hedlo och Nedskåro. Idag kom flockarna ifrån norr och syd till Stöld så gott som samstundes. Nästa dag är det på han igen. En laglig dag utöver Norrfjället, Jörnors, Ola, Hålo, Kritlahovda med mig och smal härifrån var dreven direkt in på Jörnors hägglo. Ett annat lag samlade den dagen ifrån Jörnors emot Littleralstödel, Haualio, Kjörkidal, Bärstöls område, under och dels över Bärstöls bräcko emot Vireskar och ner och över Littlavio. Noko av denna flotten vill vanligtvis komma om Kilsvik och Killingeskåro för de samlar vart drevne till Stöls på Upphals hägglo.
manna går det ifrån 4-5 och till över 20 dyr sig fast i skårar i fjället i detta bete. Vi ser att det pekas och dröftas om plan för berging av 6 dyr i fäste högt uppe i Grindensberget. Det är hängande bratt här uppe, men med fast mark och torrt att gå är det relativt tryggt att ta sig fram till den rumsliga skåro dyro står fast i. Idag är det 4-5 man som hjälpes åt med arbete, oftast är det färre. Försiktighet, tålmodighet, list, lämpe och tricks är stickord för ett vällockat resultat. Bilder här är tatt på så stor avstånd att detaljer som bruk av linor, fisking, fanging och fyring inte är stort synliga. Vi ser nu att ett par man låser drifto ute på Lörnårshägno. En person prövar regulera flockan genom grindöppningen för att undgå nedtracking och skador på dyro. Så teker ett kvart driftoform med rättning och backar mot bjudnabas. Så det allt har varit nämnt så är det 3 goda hundar som gör sitt arbete. Det är nog en 6-7 år sedan Border Collie-hundaren till Steinar Grindheim och Lars Grönstad kom med i detta arbete och har imponerat alla för sina kvaliteter och den hjälp slika dresserade hundar kan vara till under sanking och drivning. Vi ska nu följa drifto på hemväg ute vid Strypehejaden långs den eldgamle driftavägen som gäller för detta grundägarlaget. Huvudtrasén för denna vägsträckning går ut över Strypehejaden med Nedstrype och Kallhemslio till Gråteinstödel och så vidare byggda vägen över Kallhemsgaraden och Söbygge till Grinde. I hundrevis av år har generation efter generation lagt efter sig sina fotofar denna vägen. Till bete som vår, sommar, himete om hösten med sau, storfe och hästar. Således har släkter följt släkters gång fram till idag. Så länge stölingo var vanlig del av gasdriften så kan den också se för sig många svett klövhäst. Längtande inte att få lägga böro av, enten det var ytterturen till Grindheimsdödel eller ytterreturen till Grindheim. Denna vägen är nu starkt avlastad inte att HEV i 1990 byggde bilväg och Kryttlalio till Skarstödel, tillknytt anläggsväg till Grindheimsvarskosen.
det vi ser nå, det är nere i Kallemslio. Vi ser, vi är kommit under skogagränsen och här ser vi då Kallemsbyarna och smal kommer ner på inmarschen på Kallem och ska nu fortsätta in på bygdavägen och vi är till Grindheim. Sen vi Grindheim Vitteldal beitelag måndag och tisdag och hem idag onsdag. Och detta är en av de sauesamlingarna i vårt beitelag som är så vällockad och har gett så smärtefritt att det kan nästan inte huska det för mitt vidkommande. Det blev tagit fram med uttryck igår och måndag. Som sammanliknar sig med fotbollsspråket. Där de säger när de skårar mål att det var teke som ut av lärebokjo. Slik har det gett för oss hela turen. Och hemdriven ju idag ifrån Jörnås. Vi kom ju från Grynningsdöl de flesta av oss då, men vi hade ju smal på den stora Jörnåshägnen som vanligt. Och det har också gett alldeles smärtefritt och väldigt raskt. Jag vet inte hur kassa gör detta. Både måndag och tisdag hade vi särskilt gott ver. Idag har vi ju haft regn och slik. Men de folk som är med på detta blir stadigt flinkare och flinkare och förstår rutinerna och brukar
rutinen. Og antagelig er det det som gjør at det har gitt greit for oss både mandag, tirsdag og i dag. Kikker vi nå bort på den store hjørnåshegna der smalen nå går, så kan det til orientering fortelles at dette er ei oppholdshegn av nyere dato. Den var oppsatt og tatt i bruk i 1963 og består av ei 30-40 mål store torrlendte gras- og lynghøy rind. Arronderinga gir liv for dyra, anten været står på ifra øst eller vest. Omkransa av Hjørnåsvatnet 523 meter over havet på østsida og Kvartelskjødna i vest, skapes det naturlig sjølgjerde som reduserer en del på annen gjerdehald. Det kan med god grunn spørres om nødvendigheten av ei stor hjørnåshegna i 1963, da det ellers snakkes om smalasamling her i hundrevis av år uten slik innretning. Forklaringen er at før 1963 hadde Grindheim en dags hovedsamling med heimdriving til bygda samme dagen. Dette var gjennomførlig den tid utifra dyretale som da var, men langt mer avgjørende var det at det utgamle samarbeidet mellom Nore Bjøndal og Grindheim nå ble avsluttet da Bjøndalsbeite i 63 var ute av drift. Det kan her skytes inn at alt i 1964 var drift og i gang igjen i Bjøndalen. Nå med nye beiteleigere og nye sankingsrutiner og uten samsanking med Grindheim. Kort fortalt gikk den gamle veltrimma rutinen i tradisjonen under samsankingen mellom Bjøndal og Grindheim ut på at 6-7 velkvalifiserte mann fra Bjøndalen deltok sammen med Grindheimsfolka ifra Varabrekka og over Borfjellet. All sau ble dreven denne dagen inn til Grindheimstølen. En del kom ned Tono og Vatnedalsgard, medan Borfjellsmal kom ned delvis Skåro og delvis Nutakleivo. Og så sams over Hestauen til Stølshegna, som også i dag tjener som dagshegna under sankinga. Bjøndalsmalen ble så fråskilt, og etter en kaffekopp og niste drog bjøndalsfolket over Vio med sin del av dagsfangsten, som plassertes på Bjøndalsneset før en lang og travel dag kunne avsluttes med klebyte, ofte gjennomvåte, mat og hvile. Grindheimsfolket tok på si side fat på heimdrivinga til Grindheim og skilde der ut på seindagen. Da var alt storfebølgen kommet hjem. Disse startet som regel en times tid tidligere fra Stølen. Selv om det ikke var direkte sankingssamarbeid med Sørheimsfolka i Fiskedalsgruppa, så var det likevel en viss nærkontakt også under hovedsankinga. Det var til dømes avtale at Grindheims- og Bjøndalsmale innsanka av Fiskedalsfolka ble sett at i kjelleren i Fiskedalshytta før de tok på heimveg med sidrift. Denne gikk om Hedlestølen, Håheim og Bygdavegen til Sørheim. Dyra som ble sett at i Fiskedal var av en mann eller to av Grindheims- Bjøndalsgjengen hentet i ordinær rute og tatt med i drifta over Borfjellet, Nutakleivo og til Støls. I 1963 var altså Bjøndalsbeite unytta. Alt i 64 kom det til nye leigere, og drifta kom i gang igjen. Men nå med redusert sauetall, nye sankingsrutiner uten den gamle 10-dagers sammenhengende hovedsankinga, og helt uten samsanking med Grindheim. Da gardsbruket på Sørheim gav opp sauehallet som del av nær husdyrhallet, ble Fiskedalsbeite liggende unytta. Siste samlingsåret i Fiskedal var i 1969. Endringene som her omtalt i Bjøndal og delvis Fiskedal
måtte selvsagt få konsekvenser som førte til endret opplegg og rutiner for Grindheim Littedal sine husdyrholdere i bruk av fjellet fra og med 1963. Sammen med at bruksstrukturen etter hvert førte til færre bruk med sauehold, så øka likevel dyretalen ved at de som fremleis drev med denne husdyrgreina øka sitt dyretal. En annen konsekvens var at Grindheim Littledal fjellgruppe i årene 1966-67 og utover tok inn et økende tal leigesau, slik at i toppåret 1977 ble det beiteført 804 sau og lam i alt. Konklusjonen kan sies å være at et innskrenket mannskap nå måtte rekke over et utvidet område og med et større dyretall. Som følge av dette måtte hovedsankingen utvides fra en dag til nå tre dager. Det vanlige i dag er at en reiser opp søndag ettermiddag og kommer hjem at onsdag. Det som her er sagt er forklaringen på hvor tvingende nødsynt det i 1963, mellom annet, var å finne høvelig plass for en stor oppholdshegna der dyra kunne beite og ha rimelig levd for vær og vind mellom hovedsankinga, medan hovedsankinga nå står på i inntil tre dager. Framan for er det gjort greie for samarbeidet med bjøndalsfolka under sankinga av den indre del av beitefeltet. Det må også uttrykkelig gjøres merksom på at samstundes, til samme tid og dag, hadde Grindheim et visst tall personer som samlet fra Kritle, der kraftstasjonen nå står, opp Herdlandslia inn til Grindheimstølen, etter at Skarstølen, Nepasgård og Olahål og Nordfjell og Jørnås var passert. Denne ruta kom som regel først i mål, det vil si til Støls, og noen av disse kunne ofte starte heimturen med storfedrifta i god tid for å unngå konflikt med sauedrifta undervegs. Det er Grindheimstøl 23. juli 1992, Øystein Grønstad. Ja? Ja, dette er en film som i all hovedsak viser anleggsarbeidet da Hareland kraftstasjon ble utbygd fra 1946 og fram til slutten av 50-tallet. Men Haugesund elektrisitetsverk kom i drift i 1909 med en kraftstasjon ved Smidasundet i Haugesund og med inntaksmagasin i Eivindsvatnet. Littledalen kraftstasjon ble utbygd i 1916 til 1920 med Harlandsvatnet som inntaksmagasin og Løkjørsvatnet som hovedmagasin. Her ser vi den kraftstasjonen som var bygd nede ved Smidasundet, som var den første Haugesund elektrisitetsverk hadde i drift. Og der ser vi et bilde av Eivindsvatnet, som var inntaksmagasin for den kraftstasjonen. I tillegg til en vannturbin, så var det også to dieselaggregat i det første anlegget i Haugesund. Her ser vi litt av nislagsfeltet til Haugesund elektrisitetsverk i Etne Fjelli. Vi ser Stordalsvatnet, Littladalsvatnet og Løkjørsvatnet.
og de andre vattnene på Sørfjellet. Kraftstasjonen i Littedalen, som stod ferdig der som er bildet av det i 1920, den hadde da to maskiner som tilsammen ga om lag 7000 kilowatt. Om vi ser bildet av linjene mot Haugesund, her har vi fått inn bildet av sekundærstasjonen i Haugesund, slik som man så ut ved første utbygging. Og så er vi kommet til 1946, da de begynte å bygge ut på Hareland. Her tar de land ifra en båt, et turbinrør, som blir lastet på tralla og kjørt oppover. Og det blir da lagret på Nyvoll. Og her ser vi deg i ferd med å henge opp en transformator. Det er en av hovedtransformatorene til Hareland, som skal i land ifra båten. Det er tunge løft, så det krever at de er påpasselige. Her skal de da plassere den transformatoren på ei tralla for å ta den inn på kajen. Den blir trekt innover da ved hjelp av en lastebil. Tralla går på skinne, og den blir da kjørt inn under den der bukken med talje for å lyfte den av tralla. Og den blir også brukt til å lesse på den tralla som blir brukt til transporten oppover til Hareland. Her har de fått et stort kolli på tralla, og de har begynt å dra den oppover. Der er det jo da en lastebil som drar. Senere vil vi se at de bruker flere. Og der er ikke alltid de får hjulene til å gå fritt, så de må gjerne bruke øks for å gi plass til hjulene. Men det går ikke fort. Her ser vi, det er i Harlandsvingene, og der er det tre lastebiler som er med på å dra lasset oppover. Så det er nok en tung kasse der, sikkert fullt av maskingods. Problem har jeg alltid underveis, men det er greier å få det til. Og der er skikkelige hjul. Det er ikke mye luft i de ringene, det er kompakt gummi. Det går sent, men sikkert oppover. Det kan til og med gå baklengs. Der er de kommet til stasjonen på Hareland og kjører inn i stasjonen. Inne i stasjonen er der
krane i taket. Løpekrane som kan kjøres alle veier. Og de bruker den til å lesse av med. Der ser vi at der er noen som vil komme og se hvordan anleggsarbeidet går. Det er styret som har invitert formannskapet til en omvisning. Og det ser ut som bussen blir full. Der tar jeg en liten pause for å kikke på linjene. Jernmastlinjen der har vært i drift i mange år. Men betongmastlinjen den er nå under oppføring. Og turen går videre. Så vidt jeg kan se, så er det inne eller ute i Skjold. De passerer fylkesgrensa og er kommet over i Hordaland fylke. Han mannen med brillene der, det er Kalle Sørensen, han var styreformann på den tid. Og der ser vi Osvågen. Kjem vi å svinga opp Litteldalsveien. Og vi er kommet opp til administrasjonsboligen i Litteldalen. Der Sinning Larsen står klar til å ønske alle sammen velkommen. Så nærmer det seg Hadeland kraftstasjon. Det er før den er kommet i drift, så det renner fremleis vatten i Harlandsfossen. Vi ser det på bildet der. Så er de på vei oppover med trallebana. Vi ser at de har fått lagt de to rørene for løskjølsvannsforsyning i. Altså til aggregat 1 og 2, de er lagt oppover så langt som vi kan se herifra. Men de er ikke ferdige lenger oppe, det kan vi se senere.
Jeg ser med rør som ligger klar for montering. De er ikke kommet så langt at de har fått det sammenkoblet der. Og der er de kommet opp i Olahålet og tar en utsikt utover Hadeland, med Hadelandsvatnet, kraftstasjonen og boligområdet. Så er det tilbake. Her er de kommet ned til K5. Røyrene er forankret i klosser nedanifra med nummer. Og de har da har vært kallet for K1, K2, K3 og så oppover. Her er de tilbake til kraftstasjonsområdet og kommer ut av tunnelen. Her ser vi boligene som står halvferdige. Og vi hopper frem til juni 51, da de har innvielse. Da er det en større flokk med folk som skal på besøk. Jeg antar at det er bystyret i Haugesund. For det var ikke mindre enn fire busser. Og der står Sinning Larsen på en talerstol som er innkledd med bjørkelau for å orientere om utbyggingen. Der er Haugesund sitt byvåpen. Det er tre måker som er festet på stasjonsveggen. Og inne i maskinhallen, der er da to maskiner som er ferdig montert og er i drift. Det er de som da har vatten ifra Løkjølsvatnet. Den tredje den kom senere og fikk tilførsel fra Sørfjellet.
Där ser det ut som de är färdiga och ska ta bussarna tillbaka till Högösund. Så vi kommer fram till 1958, då det sista aggregatet på Hadeland stod färdig. Men anläggsarbetet där, det begynte ju då någon år tidigare. Så ifrån 55 cirka så var det anläggsdrift. Vi ser ett nytt kart där över området. Och vi ser där kolleis linjerna går. De tjocka pilarna, det är 60 kilovolt linje till Högösund. Och det andra är 20 kilovolt fördelning ifrån Ölen. Och här är ett bild då av Lötkölsvattnet som inte den sista utbyggningen har fått ett magasin på 72 miljoner kubikmeter vatten. Ett första utbyggning så hade de dämt vattnet upp 8 meter. Men då Hadeland blev satt i drift, då hade de gått in med tunnel in under vattnet och fått sänka det 11,7 i tillägg till dig, så det som var uppdämt. Så totalt så var det 19,7 meter reguleringshögde. Och det är ett känt landemärke ifrån Lötkölsvattnet. Där ser vi huvuddammen med baracka och lukehus. Så vi kom in på Sörfjället. Detta där, det är Krokavansdammen, den stora Krokavansdammen som stänger för utlöpet mot Kallheim. Och där är det i båt i kanalen som är byggt mellan Bassur och Krokavattnet. Tidigare så rann ju vattnet ifrån Bassur in i Krokavattnet och ner till Kallheim. Nu är det motsatt. Nu har det fått vattnet till att renna in i Bassur. Där det är byggt damm och luka för att tappa det ner till Jörnås. Där står en man och ska öppna för att släppa vatten ner på till Jörnås. Och där ser vi Elvi som blev lagad. Tidigare rann inte där vatten. Men inte utbyggning så ränner det vatten när han tappar vatten. Elvi fick laga sig sitt eget löp nedover. Och det har visst gått bra. Det är bilden från Jörnås vattnet. Och vi ser vägen inover mot Grindheim. Mot Grindheims vatten och Grindheimsdammen. Grindheimsdammen då med överlöp
Vi ser lukehuset helt inne på neset der inne. Der er sikkert gods som skal inn til Grenheims luka. Det er Tor Kallheim med hesten som har den transporten. Ja, vi ser her nyattøyvetaket på Hadelandsstasjonen. Og når vi fyller tralla nyover til Hadeland, så ser vi at nå er det kommet rør på andre sida, på venstre sida av trallebana, slik at det er alt tre rører. Hadeland kraftstasjon kom da som sagt i gang med to maskiner i 50 og 51. Og siste utbygging som var ferdig i 58, det gjorde at det ble tre maskiner i drift som tilsammen kunne levere 34 megawatt totalt. Der er det en Herman Førland som driver og skal starte opp aggregat 3. Han kikker etter på lagret om oljeringene går, og så fer han inn på kontrollrommet. Han må da varsle Littedalen at nå er maskinen klar for innfasing, så de er klar til å følge med på det der nede. Legge inn magnetisering og kjøre opp spenning på maskinen. Og der har vi innfasingsutstyret. Han svitser over og går bort og legger inn faseutstyret slik at maskinen går inn på nettet når fasene ligger akkurat i fase, så vi sier. Det var gjort, og han bryteren gikk inn, og han gikk tilbake og kvitterte. Når maskinen er kommet inn på nettet, så er det praktisk talt null last i begynnelsen. Men når han begynner å kjøre på vatten på turbinen, så kommer det samtidig last på maskinen. Der er funksjonærboligene på Hadeland. Og administrasjonsboligen i Littedalen. Her ser vi da kraftstasjonen bak noen tre og rørgata oppover der og linjene ifra Hadeland. Oppe i fjellet. Der ser vi at kraftstasjonen i Littedalen er påbygd, slik at det har vært et koblingsanlegg for 60 kV og plass for transformator og diverse andre ting. Og i maskinsalen der har vi fremdeles de to gamle maskinene fra 1920.
vis på ska starta ei av de maskinerna. Det är han Tor Kallheim som är på vakt. Där löser han regulatorn. Så att den ska överta regulering av farten. Där vi kommer in i det nya kontrollrummet. Det var ju nytt den gången då, det är gammalt nu. Och det är Alf Johannesson som är på vakt. Han kontrollerar att allt är gjort och han ska väl ha en prat då enten med Harland eller med sekundärstationen i byn. Här ser man lite av kopplingsanlägget i apparat eller apparatanlägget i 60 kV anlägget. Och så blir det utöver. Vi kommer till ölen. Till transformatorstationen där. Där går linjerna delvis över och delvis vid sidan av stationen. Och där är avgrejning till transformatorna. Så att det blir försynt med 20 kV. Till ölen, Bjoa och Sandeid och Eare till. Vi kommer tillbaka till sekundärstationen i Haugesund. Vi ser att det går linje förbi stationen och det går då till Karmsson Kraftlag, sin sekundärstation på Rossabö. Här är vi kommit in i sekundärstationen i Haugesund. Där ser vi en skillekniv i en cella för 60 kV. På väggen ser det ut som där är någon ström- och spänningstransformator. Och i golvet står en oljebrytare. Där går knivarna in. Och där går det ut. Det är ingenjör Höje som kopplar antagligen en kabel i Haugesund som enten har lagt ut eller in, jag är inte säker på det. Det är en av de första transformatorkioskarna i Haugesund. De var väl utförde den gången. Men det var flera typer transformatorkioskar den gången. Ser här är ju en som är väldigt konstfärdig utförde. Här ser vi den gamla administrationsbyggningen vid Smidasundet. Och här är vi kommit fram till den nya
som var byggt i 1955 och har varit i bruk fram till idag. Och mitt säger nog i 1998. Det heter förresten inte längre Haugesund elektricitetsverk. Det heter nu Haugaland Kraft. Inte att de blev fusionerade med Haugesund, med Karlsson Kraftlag. Och de är en hel nu på att flytta ut. Men här ser vi från den tiden det var före jag fick data. De brukte kulepenn och ja, kanske bara blyant. Skrivmaskin. Där ses min Sinning Larsen. Aktivt upptecken på kontoret sitt. Han får besked från förkontoret om ett eller annat. Och det är underskrivning av papper och levering för expedering. Och så är det styrrummet. Bilder av de forskjellige styreformene fram gjennom tiderne. Og de er kommet i ekspedisjonsrommet. Bokholderiet. Där sitter Røysom, som var direktören sin stedfortredare på 50-talet. Och vi har kommit på, ja, vi passerade teknikontoret, där har vi målarlaboratorium. Det är ju så att alla målare som ska ut och de abonnenterna, de må ju vara riktiga, så efter en viss tid så må de in och kontrolleras. Det må vara nöjaktig arbete. Och där är det på spisrummet. Kantinen. Ja, det är en föredrags- och demonstrationssal. Jag kommer på maskinverkstället. Och på montörverkstället. Ja, och när montörerna ska ut på jobb så må de alltid få utlevert det de tränger ifrån lagerchefen, Dagfinn Jonsson.
Og det er rådhuset i Haugesund. Universitetsverks synfaring i Etnefjella 13. juni 1983. Orientering ved sivilingeniør Risan. Det er jo gitt ut en stikken brosjyre for Forhåndsvenningsstrassen, og den går ut ifra at alle kjenner. Og den sier jo da litt om hva som er forhåndsmeldt til Vassdragsdirektoratet etter lover og regler. Utbyggingsområdet, da omfatter jo da mesteparten av innretningsfjellene og en del i Forsaudasiden. Og det representerer et felt på ca. 107 kvadratkilometer det hele. Det er da feltet som ligger nord om Løsesvatnet her. Det går en grense her liksom. Og det rekker da like inn til Fjæravassdraget, altså nordenden av nedslagsfeltet til Vaulavatnet. Og når det gjelder Vaulavatnet, så skal man være klar over at en satser bare på å få vintervattnet derifra. Her er vintervattnet fra 1.10. og til 1.5. Vaulavatnet sitt nedslagsfelt representerer ca. 26 kvadratkilometer. Så har en det feltet som en har prøvd på å få godkjenning for, eller skal prøve å få godkjenning for å få overføre fra Nord-Elva. Elva hette Åbør-Elva på kartet. Den hette i Sauda Nord-Elva. Og det er fire forskjellige inntak til en tunnel som hjelpes til å få det over. Det feltet som blir overført fra Sauda-sida til Etne-sida, det representerer ca. 30 kvadratkilometer. Det er planer om å etablere fire magasin, pluss et lite dempemagasin som skal ta vinterflaumene i Vaulavatnet. Det kommer ingen damm, men vi vil søke om å få senke det et par meter, og få da et dempningsmagasin på ca. 2 millioner kubikkmeter, i og med at vannet er omtrent en kvadratkilometer. Så har vi data for magasinene. Først av magasinene ligger inne i Sandvatnet. Da har vi en naturlig vannstand på kvote ca. 814 og skal opp på 28 meter. Det vil inneholde, når det er fullt, 17,5 millioner kubikk. Og det vil bli en fyllingsdamme med et volym på 65 000 kubikkmeter masse. Neste dam, den ligger på Blomstølen. I nedre enden av det, selvsagt. Og der skal det ikke være senkning, det skal demmes etter planene, 15 meter. Og du får da innbundet et magasin på 7,5 millioner kubikkmeter. Det er også en fyllingsdam med ca. 50 000 kubikkmeter steg. Eller masse. Så får vi en dam borte i Nordstønsdal i Storavatnet. Den ligger her. Her er fylkesgrenser. Kjenner vi ikke til å registrere at det flyr forbi denne fylkesgrensen, men hun er nå en gang her. Og dammen ligger ned her. Og det er en såkalt pilatdam av betong. Det blir å demme 10 meter og senke 15 meter. Da innvinner vi 9 millioner kubikkmeter. Den platedammen den får en høyde totalhøyde på 13-14 meter. Den står jo nede i et klype. Den største dammen er en steinfyllingsdam. Den som kommer på flåte her, i flåteskaret. Den kommer til å bli synlig her bortante. Det er en som lurer på nå å søke en erstatning for at han mister sol og to dager senere om våren på grunn av at den er oppe. Det blir dempet opp 32,5 meter, og det blir senket 7,5. Og det største magasinet ligger der på 29,5 millioner kubikkmeter.
De som har vært flinke å rekne, vil nå finne ut at det er ca. 65 millioner kubikkmeter magasin. På det nedslagsfeltet som jeg nevnte, på 107 kvadratkilometer, der renner det av ca. 300 millioner kubikkmeter. Og tar en 60-65 og dividerer på 300, så får en magasineringsgrad på ca. 21%, og dette er svært lite. I dette vassdraget, Litterdalsvassdraget, har vi en magasinprosent på noen og 50. Så blir det tre kraftstasjoner. Denne hovedstasjonen vil jo da ligge nede på Frette her. Alle vil ligge inne i fjell. Den skal ha en installasjon på 2 ganger 46 000 kW. Og nytte fall fra flåtevann og ned til Stordalsvann. Da ligger på måte 1,5. Naturlig vannstand på flåtevannsaget til 547. Og naturlig vannstand her inne er 570 cirka. Blomstøl 625. Produksjonen i et middelsår vil her være ca. 350 millioner kWh når det er fullt utbygd. Til sammenligning så er det 170 millioner kWh i produksjon i Haglandsstasjonen og Litterdalsstasjonen til sammen. Så den stasjonen alene vil altså bli dobbelt så stor som produksjonsmuligheten vår i dag. På Feto kommer det en kraftstasjon inn i fjellet. Den har to maskiner og to fall. Tunneler. Det vil bli ca. 30 km til sammen. Lengste tunnel, den er på 9230 meter, og den blir bort i sin helhet. Den begynner her og går inn like dit. Så har vi en del veier som må bygges, eller er bygd og må forsterkes. Det viktigste er jo da Nordstadsdalsveien. Det er veldig viktig at den veien kommer både i anleggsperioden og på driften. Alle som kan slå et slag på Nordstadsdalsveien blir her med anmodet om å gjøre det. Og etter denne korte orienteringen ved Hardeland kraftstasjon, så begynner selve helikopterbefaringen, som blir foretatt med to helikopter. Det ene som vi ser i bildet nå kan ta 10 passasjerer, og det andre, det lille, der tar 4 passasjerer. Begge kommer ifra Heliturist på Voss. Tilsammen 90 personer, cirka, var med på befaringen, og den begynte ved at den føk opp Hardlandsfossen, og inn over Løkesvatnet og videre inn imot Flåtavatnet, som vi nå ser. Og i bakgrunnen kan du se Murkjavatnet, som ligger inn imot Garlaget. Her ser du også elva som renner ned fra Murkjavatnet og ut i Flåtavatnet. Og en ser da litt nærmere på fossen som kommer ned fra Murkjavatnet. Det var folk fra Etne kommune, både administrasjonen og kommunestyret. Hele kommunestyret skulle være med. Fra Vassdragsvesenet, fra Miljøverndepartementet og mange andre statlige institusjoner. Her er vi kommet ned på Flåtavatnet. Vi ligger nå i Østre Enen. Her er et blikk på fossen som kommer fra Murkjavatnet igjen. Og den renner da ut i et litt mer rolig vassdrag, kan en si, og ut i Flåtevatnet. Her ser det ved denne bjørfjøen bekken eller elva som kommer ut i Flåtevatnet. Flåtevatnet er jo det største magasinet. Her skal det demmes opp 32,5 meter. Og når vi nå snur oss mot nordvest, så ser en ut i flåteskaret om et øyeblikk. En betraktet fin natur, før en snur kamera på selve flåteskaret. Ifra utløpet der renner jo elva i dag ned til flåtegarene ved Stordalsvatnet. Selve dammkrona, der kommer til å bli en ca. 120 meter lang. Og nå har vi teket turen fra Flåtavatnet og inn over Storavatnet i
i Nordstøsdalen og ned. Nå fyker vi over Litlavatnet ned imot Fetavatnet. Og her ser vi Fetavatnet med stølsruinene. Og før vi lender der, så tar vi oss en tur utover mot Høylaugvatnet, og det ser Stordalsvatnet i bakgrunnen der. Nå fyker vi over stølene på Høylaugvatnet. Og snur igjen, og bare ser litt på de fossene som renner ned i dag, og som blir sterkt redusert hvis det blir noe av denne utbyggingen etter de planene som der er meldt til vassvesenet. Og her ser det elva som kommer ifra Ingebjørgvatnet. Naturen her er særlig fin. Her skal ikke foregå noe ifra E-verkets sida her, bortsett ifra at når Nordstøsdalsveien kommer på høyre hånda her, skal det se. Så blir det tatt en avstikker ifra den, og opp bak oss til høyre, der veien blir ført opp til Feto kraftverk inne i fjellet. Og her har en elva på nytt igjen. Det var mye vatten i elva den dagen befaringen var foretatt. Det var den 13. juni. Vi er nå på 400-500 meter over havet. Dette er hovedelva, som renner altså gjennom Litlavatnet, Fetavatnet, Høylaugvatnet og ut ved Frettet i Stordalsvatnet. Og her ser en da et blikk mot Storavatnet, Litlavatnet og Storavatnet. Og nå letter vi vel snart ifra Feto og tar en tur ut over Høylaugvatnet igjen, før en snur. Her har vi igjen Høylaugvatnet med Stordalsvatnet og Frettekarene. Og tilbake, nå har vi stølene under oss på Høylaug. Et nytt blikk på de fossene som er så fine. Og nå er vi kommet opp i 1000 meter nivå og er på vei innover mot Blomstølsvatnet. Skal vi se når der kommer snart blomst. Der har det Blomstølsvatnet. Og så flyr en litt til høyre og kommer over Svartavatnet. Skal du se? Og innom her får vi da Plomvatnet. Der ser en lite av. Og skal lande her inne ved damplassen på Sandvatnet. Her er kommet en del folk av første pulje på befaringen, som er sett ned før oss. Nå er vi ikke så langt vekk ifra damplassen på Sandvatnet. Her er mye snø. Det var jo mye snø denne vinteren og våren. Og vi er oppe på kåte ca. 850. Et blikk rundt oss og mot Vinjakvelven, tenker jeg. Og som du ser her, mye, mye snø. Disse fjellene går jo opp i en 1000-1200-1300 meter. Lite som vekser her. Her er utløpsose på Sandvatnet. Dammen kommer omtrent her som er nå, på tvers av utløpet, og en føler utløpet nedigjennom til venstre mot elva som går videre nedover til Plomvatnet, Svartavatnet og Blomstøl. Du vesle bekk som fossar kjekk igjennom li og lund, i Hastaso og Stogga no, og leik med meg ei
stund. Kvi hasta so og stogga nu, og leik med meg ei stund. Innom Sandvatnet ligger, som du vet, Vaulavatnet. Herifra renner elva ut gjennom Langfossen og ut i Åkerfjorden. Og nå letter helikopteret, og vi fyker hjem igjen til Hardland, der vi begynte. Til dalen glad jeg må avsta, og setja jul i gang. Dei blommer små jeg vattna må, tiltrivna dagen lang. Dei blommer